ballen til og rett i mål. Så går Odd Iversen i posisjon, pass deg før det blir offside. Går Odd Iversen, kommer forbi, stormer inn i feltet og skyter. I mål! I mål! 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 Løfter han inn, og nesten, ja, skåring! Oi, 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 Odd Iversen! Mine damer og herrer, mannen som ikke bare skåret mål, han skaut mål. Odd Iversen! Jeg har hørt om deg, Odd Iversen. Det var en kar som sa han sluttet å gå på Lerkendal når Odd Iversen la opp. Fordi at nå skårer han bare mål. Før i tiden så scoutet han mål, og det var Odd Iversen. Ja, både med fotene og høve. Ja. Ja. Hva er det som er galt med dagens spiss? Her ser du noe refse dem for at de er med for puslåt og greier. Ja, det som stod i avisen nå var litt misforstående. Oh, ja, det at det gikk på en, bare kun på en Harald, da, men generelt norske spisser, de er litt for tafatt foran mål. Altså. Ja, du sier jo det at de er jo nesten i skada, sier du. Nei, det er for dårlig, det er for dårlig. Ja, hvor mange, lenge skal en spiss gå skada i sesongen da, synes du, for at det er god nok? I hvert fall en måned i året. Og du var det? Ja, bortimot, jeg har jo tross alt hatt 13-14 operasjoner i samme kne, men jeg går nå innom. Da er det bra nok. Da er det bra nok. Ok. Ja. Du, vi har et bilde her, Tådegg, som sikkert mange har sett. Det her, husker du det? Ja, det husker jeg meget godt, og dere har jo blitt en gjenganger da, det er vel fra 68 det. Ja, årets bilde ble det, ja. En landskamp mellom Sverige og Norge, jeg tror faktisk det var 69. Ja, det var 69. Du står sammen med svenske keeper Ronny Pettersson her. Ja. Hva i verden er det du sier til han? Nei, for jeg husker på, jeg gikk opp i en hodeduell, og så vann jeg den, og så skåret jeg jo selvfølgelig, ja. Og da ble den jo sur, og så han klinet til meg i magen, og da sa jeg et eller annet, men jeg har prøvd å komme på det, men jeg tror det var noe sånt som forbannet kveitøv, eller noe sånt. Mine damer og herrer, direkte med Sverige, helt sammen kveitøv, og jeg går videre! Ikke kvar da, vi har et ordentlig kveite hvis du tror han. Du, kan du bekrefte, slo du til i mage? Nei, jeg tror ikke det. Det er typisk svensk. Satt du vel ny godt? Men du har ikke berettet at du var tvungen å gå plan. Ja, jeg måtte på grunn av skade. Ja. Men hva husker du fra denne situasjonen da? Jeg kommer ikke så mye ihåg den. Nei. Jeg kommer ihåg bilden, for den har gått som et greven i Sverige. Men du var satt inn som keeper i den kampen med tanke på Iversen nu? Ja, jeg blir spesialtrenet. Ja. Hva sa de til deg på forhånd da? Hva det? Ja, hva sa de til deg på forhånd, treneren? Nei, det var at jeg var stor og Odd var stor, va? Ja. Og han var tuff i nedkampen, og jeg var tuff i nedkampen. Så det var en kamp imot kampen, eller kamp i kampen kan man si. Så jeg hadde flere duster tror jag under 60-talet. Så du har låt å dra til en? Ja, jag var känd för att kunna boxa så helt mest med bollen alltså. Kan det ta ut en sekvens ifrån den här kampen som vi ska se nu? Ja, lite chauvinist med mål. Han har med sig Stella Pettersen i mitten och Hesta ute på höger vingen försöker och ge till Iversen. Och så är det boll. Så är det boll, Norge leder 1-0. Efter 7 minuters spel. En ordentlig lure goll var det. Som den svenske keeper Ronny Pettersson naturligvis ikke er særlig lykkelig for. Nei, var det? Hvis du skal være helt ærlig, du hadde jo kommet til akkurat denne. Var det du som skulle være? Nei, det så for meg ut som det var selvmål da. Yes. Ja. Men jeg godtar det, men jeg var jo i nærheten da. Ja. Men er det et godt minne når du ser det bildet, eller er det... Ja, det er roligt å se til de bildene. Ja. Var det mange landskamper på deg? Jeg gjorde 17. Ja. Og deg, Odd? Jeg har vært 45 på meg. 45? Mm. Så jeg holdt ut litt lenger enn han, og så altså, ble skadet før meg. Ja, det var ikke du. Nei. Men jeg håper å tenke på det, Odd, liksom det her...
forbannet Kveitau, som du kalte den. Liksom. Vi har tenkt å hjelpe dere litt, for jeg regner med at de spiller litt fotball nå, litt sånn motionist. Og det kan jo hende at de møtes på liksom veteranplanet. Så jeg har fått til noe som heter Skjellsordboka, Norges største handbok i utskjelling. Så jeg tenkte vi skal stille litt likt, og så har jeg noen forslag til Odd her i kamp. Din grømskit, din skitlarv, en dåshaug, gakkorikall og skrangelhøn. Vær så god. Ja, gakkorikall, kall, det har de fra meg. Vær så god. Men du, vet du, beit. Og de som kalt deg for et forbannet kvette, vet du egentlig hva det var for noe? Vet ikke hva det betyr. Nei, men da skal du få vette av det. Vær så god, du skal få en gave av meg. Det er Robin Pettersson, helt Kveithaug. Og det foreslår jeg, og det foreslår jeg at du og Odd går og tilbereder, spiser det opp, koser dere, og så håper jeg at vi blir kvitt her i ukvannsjorda. Takk skal dere ha, gutter. Og lykke til å videre.